Jeg kjenner den lille drittungen. Hæ, nå springer den lille drittungen her. Og da går selvfølgelig sirene. Dennis, kom tilbake din tulling. Dennis, kom tilbake. Riktig god dag, altså. Og så er det varmt hjertelig velkommen til en ny episode med Stormen, Bil og Bensin. Det var ekstremt mange av dere som ønsket en T-episode. Og selvfølgelig, jeg elsker dere spillet her. Og så virkelig, planen min, det var selvfølgelig å da vente på den her bilvask-oppdateringen som kommer ut veldig snart, men akkurat på når er veldig snart, I don't really know. Men i alle fall, jeg gleder meg utrolig masse til den oppdateringen, og det kommer selvfølgelig til å komme ut enda en video når den er ut. Så jeg gleder meg utrolig masse til det. Så for da, husk å legge en stor tommel opp på videoen, ta oss og gjør det med en gang, og gjerne ta oss og kommenter under i kommentarfeltet på hva er det du synes er så fett med dette spillet her. Så det eneste for meg i alle fall, ta ønske dere hjertelig og varmt velkommen inn til min bensinstasjon, Stormen, Bil og Bensin som vi har her. Jeg har farget hele bensin sensasjonen absolutt alt rundt her nå i stormefargen, som er selvfølgelig blått og svart på detaljene som vi har her, som dere ser her og da. Det har skjedd en god del siste gang. Jeg er selvfølgelig ferdig med storyline til spillet, og det som vi da har fått, følg med her folkens, vi har da fått Dennis Defense Siren, som er rett og slett en sirene som utløses når Dennis begynner å nærme seg stasjonen, og hvis vi klikker på Dennis her nå, så får vi et eller annet som kan ta oss og kast på Dennis. Så skjønner, vil du teste ut på hvordan det gjelder? Ja, det er vondt. Der, vær så god. Kom igjen nå. Ta det og vaske med deg. Men da skal vi se. Kanskje vi skal ta den og kaste opp her. Vær så god. Nei, det gikk ikke i det hele tatt. Sorry. Ok. Jeg vet jo selvfølgelig det at hvis du tar det og går bak her nå, som jeg har vist i en annen video også, så vet vi at Dennis sitt fort, hvor i alle fall Dennis hører til han, så er det rett bak her. Her har vi da Dennis sitt fort. Dennis fort. Og så er han her. Nei, han er ikke her. Han er ikke her, men da må vi bare ta oss rett ned tilbake, før vi tar og blir kastet ut tilbake, og det ble vi selvfølgelig, blir akkurat kastet tilbake her nå. Alright, nice. Men da kan vi ta bare og beile tilbake til vår fantastiske bensinstasjon, vi har fått opp palmen som er rundt der. Altså, snakk om sola som skinn, hæ? Snakk om sola som skinn! Nå får dere en live demonstrasjon på Dennis, hæ? Nå kommer han! Nå kommer den lille drittungen! Hæ, nå springer den lille drittungen her! Og da går selvfølgelig sirenen, hæ? Ja, ta så ha vekk, hæ? Ta så vekk, for jeg tar en vask og kaster den på deg her. Drit dere, en tulling. Oi, shit, jeg bommet faktisk. Ok, jeg skal se, ta en svarteste dere for noe. Dennis, kom tilbake, din tulling. Dennis, kom tilbake, for jeg bare river av ørene. Kom igjen, da, en lille tulling, ved stappen her, der sola aldri skinner her. Kom tilbake nå. Nei da, drit dere. Ha det vekk nå, for jeg kaster Aladdins, hva heter dere for noe? Aladdins lampe på deg. Ja, flytta, hæ? Ja, flytta. Snakk om sola som skinner, jeg skal gi den introduksjonen på denne videoen her på at Dennis er en, og så kommer battery med Dennis, og ja, ha den vekk, ha den vekk, ta med deg tilbake fortid, ta med deg tilbake, jeg vil ikke ha deg, vil ikke skje deg, ta så, ha den vekk, jeg. Så det også som har skjedd sin siste gang er at jeg også har fått nye ansatte. Vi har da selvfølgelig vår franske Amelie som da står inni her. Og så har vi da Rodrigo som står, nei, Ricardo, men jeg som står og fyller på bilene. Vi har også en til som heter George. Og George er da så flink og da reparerer alle bilene. Skal vi se, hva gjorde du der, George? Gjorde du egentlig noe som helst på det? Altså, jobber du? Jobber egentlig du, hæ? Du har nok mirrors, du har nok coolant fluid, du har de, du har ikke noe car battery, og det er litt krise egentlig. Skal vi se, vi har jo selvfølgelig et lån som vi kan ta oss og betale tilbake, så derfor tar vi bare og ta oss og pay the loan, fordi at jeg tar jo selvfølgelig opp lån når det er veldig billige deler som er ut her. Som dere ser her, så er den der til 50 kroner, som vi ser at selvplassen er på 90, som vi ser at vi tjener 40 kroner på den, så det er en god del. Scratch remover er nede på 80, så er det så 110, den er fin den. Car mirror, vi trenger selvfølgelig batteri, den er oppe i 60, så den har skyttet rett opp i været. Alt av dere her charger på stock price og sånn her. Det resettes hver dag klokka 00:00, altså klokka 12. Men, så det som er både min oppgave her nå, egentlig den som jeg har så mange ansatte her nå, den som jeg har liksom nok ansatte, så er det rett og slett å fylle opp alt sammen i butikken, se at alt sammen går greit egentlig, mer eller mindre. Fylle opp alt sammen på både bensin, på det som er i butikken, selvfølgelig kjøpe ekstra ting til garasjen, og så videre og så videre. Det er på en måte store ideelle da. Skal vi se, chip cookies kan være inne her, og purple donut kan være her. Vi trenger mer tobakk, vi trenger mer alkohol, vi trenger litt mer flushies, vi trenger egentlig ikke så veldig mye av dem egentlig. Snacks trenger vi en god del av, car care og litt iskrem går egentlig fint, men da har vi en god del ting, ikke sant? Da har vi en god del ting som vi kan ta oss og fylle opp med. Så da tar vi også bale inn her nå, products som vi trenger alkohol, litt av dem. Skal vi se, hva er det vi tjener mest nå? Visken her, 55, det var egentlig veldig, veldig god. 14.
liten. Det er grei, men ja, jeg synes egentlig denne whiskyen var egentlig finere, så jeg får ta to om der. Selvprisen 38, det var ikke så veldig mye på den, og den var ikke så veldig mye på den. Så det var whiskyen egentlig som vi tjente masse på, egentlig, for å si sånn. 18, åh, ta med litt mer cerveza. Ta med litt mer cerveza! Og så har vi selvfølgelig tobakk, og hva har vi der? 48, da har den litt regnet på den. Supersong Blends, 40, den er grei. Tobakk, og egentlig, oi, den var ganske fin. Og den her, og 46,90, så er vi med to, men der, så da har vi nok. Carcare i alle fall, her trodde jeg det er så veldig mye fortjeneste. 45. Her har vi hele 15 kroner fortjeneste, vi kan jo ta med, så vi har i hvert fall litt utvalg. 65, ikke så veldig mye her, men den er også for så vidt billig ettersom den er grønn. Den har stupt veldig mye, den er på 100 eller på 90. Så altså, det, som dere ser, det er ikke noe mye fortjeneste. 10 kroner liksom, 10 kroner er jo ingenting. Så utover det, så er ikke så veldig mye annet som skjer egentlig akkurat det spillet her nå. Det er derfor jeg venter da på denne car wash oppdateringen. Jeg tror at jeg har ikke så veldig mye arbeidsoppgaver, ettersom at jeg har fått alt til å gå så bra på skinnet som det har gjort nå. Og det er jeg veldig, veldig glad for. Jeg er superglad for at jeg har gjort det. Og det er altså veldig mye å takke for det her, er faktisk det at jeg har vært så smart å kjøpe på stocks og kjøpt kun det som har høy fortjeneste, og som jeg kjøper for en veldig billig penge. Så det er veldig enkelt, og det er selvfølgelig veldig, veldig grei. Nå har jeg også en utfordring, det kan jeg også tjene en god del penger på. Her får jeg 45 tommer opp, så det er kjempebra. Jeg er på level 7, opp på 60%, og den er veldig sakte. Så vi venter på den resumen her nå, som kom igjen nå, flytter jeg ut nå. Oi, shit. Ok, ha det ut da. Hæ, ha det ut nå, kjør fort her. Altså, her er 8 sånn, så jeg får kjøre fort du vil. Jeg tar også litt innimellom og rydder opp litt annet når det kommer sandstormer ditt med datten. Men nå i alle fall er challengen å reparere 5 biler av noen kjøkker George. Han er selvfølgelig en veldig, veldig flink mann. Men, beklager kompis, jeg skal ta oss gå inn her nå, så skal du få lov til å ta en liten tidlig pause her nå, så betaler jeg alle sammen det som de trenger. Hæ? Har jeg allerede 1000 kroner igjen? Legit, jeg har brukt nesten opp alle sammen nå. Ok, det går fort da. Det går veldig, veldig fort, og det synes jeg er veldig, veldig stilig. Scratchdoktor har nok av, sparkplugs har nok av, car mirrors trenger med, tires, car battery, ditt og datten, det trenger også en god del mer av. Nå ser jeg også det er fullt med rask bort her også. Så litt av en arbeid, det må jeg også selvfølgelig ta og gjøre. Hvor kan jeg gjøre meg her da? Kaste den oppi her da. Hæ? Kaste den oppi her. Nå ser jeg, beklager frøken, beklager. Hjertelig velkommen inn i bensinstasjonen. Nei, da skjerp da. Gi meg en tommel opp da, den tulling her. Gi meg tommelen opp, da. 4 minutter på å reparere 4 biler. Ja, går da. Så det er forbannet tullingen Dennis. Jeg må tegne den der pikkene på veggen. Ah, tulling. Altså, jeg kødde ikke, men neste gang Dennis kommer, skal jeg bettre meg til å også tagge en pikkene i trynet han gjør, så rett i panna. Så kan han en permanent igjen nå. Får han aldri bort. Nå har jeg sett hva han prøver. Ja, dere er hjertelig velkommen her. Dere er hjertelig velkommen inn i garasjen her. Skal jeg ta og fikse bilen din? Nei, ikke det. Skal det være vanskelig nå, hæ? Skal det være vanskelig? Kom igjen da, du da, du kan jo vel ta turen inn her. Ikke du eller deg. Nei, det var voldsomt hvor vanskelig dere skulle være også. Det jeg kan ta oss og gjøre nå er egentlig ta oss og bestille en søppbil, for her var det voldsomt mye flua, og det var bare røyke ifra. Det er jo ikke bra. Ikke bra i det hele tatt. Så da kan vi ta garbage collection, skal vi se, order den, nice. Men nå har også klokka blitt 12, så vi ser at nå har det kommet nye deler. Altså, den er fortsatt på 50 kroner, nice. Crash mode 80, 55, engine oil, battery, fortsatt 60 kroner. Fortsatt dyr her, fortsatt samme priserne. Åh, skuffende her. Veldig, veldig skuffende. Og se her da. Altså, Zoomy sitter fast. Zoomy sitter jo fast her, han. California Hyper Patrol. Beklager. Beklager at du sitter fast. Det var jo overhovedet ikke meningen! Ja. Det var jo overhovedet ikke meningen at du skulle ta deg på hodet, kompis. Altså, det skal en god del, det skal mye for å imponere meg, men altså, nå, kompis. Du holder litt i bakken med mennene dine. Nå imponerer du meg. Nå imponerer du meg. Altså, stående applaus altså for deg, kompis. Stående applaus for deg. Sånn, ja. Der da. Vær så god. Sånn. Her da, ta en 360, gjør du noe, vet du. Kjempebra. Altså, her imponerer du. Her imponerer du. Altså, det er ikke bare bra politiet å kjøre, he? Det er ikke bare å bare politiet. Ja, virkelig. Ja, der imponerer du meg. Nå faktisk, noe helt sinnssykt også. Der imponerer du meg. Skal jeg ta så fyll på Ruby da, i alle fall da. Fyll på med litt renn i bensin. Og så ser jeg det at nå må jeg faktisk da også få inn alle varmene fra Coyote Par, Car Parts. Skal vi se her nå. Kjør i alle fall på med heise opp der. Kjør i alle fall på heise opp den der. Så plasser vi litt engine i den her. Den kan egentlig stå tom egentlig. Ingen flere produkter her. Tires, 12 hjul kan være her. Se om at jeg har en god del ting her nå. 4 car batteries her, og så kjører jeg på med litt med car mirrors, ikke med coolant, scratch doctor har vi her, og that's basically it. Ok, så hva skal vi ta oss og fikse med da? Spark plugs skal vi ta oss og fikse med da, den er grei, da hopper vi bare inn. Det som også er ganske artig med det spillet her, at de har faktisk tatt oss og
de carplugs, eller sparkplugs som har det, som har billene, de feil vei. Så er ikke noe så skruer vi ut carplugs av feil vei. For det er jo den andre, den lyse siden som er på toppen her. Den der, den skal på toppen. Det er ikke sånn det er, i alle fall i en bil. Så det synes jeg i alle fall litt morsomt. Det synes jeg litt lettest egentlig. Men det er jo et spill, det er jo ikke noen bilmekanikere. Det her er jo folk som sikkert ikke vet om hva egentlig bilbatteri eller sparkplugs er engang. Så sånn er i alle fall det. Sånn, vi fyller på i alle fall med litt annet spillevaske. Så kan vi, eller kjølevaske, det er egentlig ikke spillevaske. Veldig mange forskjellige vasker som også en bil trenger. Bare med olje, spillevaske, kjølevaske og ditten og datten og sjo hei. Vi skal ta oss og bytte ut et dekk på det. Og skal vi ta oss og bytte ut, skal vi se, glasset som vi har. Sånn som det her. Veldig enkelt, veldig greit. På andre siden også skal vi ta og bytte ut et. Og det er vel basically det. Og så er jeg veldig spent å se da, på hvor mye fortjenes det. Eller hvor mye tjener vi egentlig på det her. Altså jeg ser for meg rundt kanskje 360 kroner på det her. Og nå kom det ned, ja. Nå kom det ned, så han står bedre med øl, han. Han står bedre med alkohol, han. Det er tullingen der. Altså jeg trodde han kom til å ta noe sånn godteri og snacks og sånt. Men det gjorde han jo ikke. 435 kroner, ja. Ikke dumt. Ikke dumt. Så før vi tar og slutter av, så skal vi selvfølgelig se om jeg kan ta og så fylle opp bensinnivået. 200, den er på 2. Ja, ok, den er ikke dumt den. Den er ikke dumt. 1000 kroner på det. Trenger 500 liter. Den er på 2. Jeg venter litt, ja. Jeg tar 200, og så ser jeg meg fornøyd med det. Men vi skal i hvert fall ta oss og se. Hvis vi går på decoration her nå, så går vi på outdoor, så har vi i alle fall muligheten til å oppgradere et eller annet som er rundt her. Og det tror jeg faktisk er ikke et bål, men vi har en sånn, en tipi. Hva er en tipi, vil si? Er det noe? Ok, det bryr meg egentlig ikke så veldig mye om. Men vi har denne greia her for 850 kroner. Og så har vi den siste her nå som er den nydelige vettenslag for 550. Så kjøper den. Og skal sjekke på hva nummer 2 blir i hvert fall. 425. Og ja, ok, vi kan få biler oppover her da. Alright, ok, men da skjønner jeg. Da skjønner jeg hva som er greia. Second wreck, og så ved tredje, ikke sant? Ja, ok, det er car nydelig her. Det vet jeg helt om vi trenger egentlig. Ja, det er kanskje litt mer unødvendig dekorasjon. Men sånn ble den i alle fall. I alle dager, hva skammer her? Hva skal jeg virkelig med det der, hæ? Altså, det er dyrt å tillegg, vet du. Det er dyrt å tillegg. Men i alle fall, jeg vil si tusen takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så det er gjerne en stor tommel opp på videoen. Ta og så kommenter under i kommentarfeltet om hva synes du det feteste på Stormen Bil og Bensin-serien her. Du får ta og abonnere på kanalen hvis du ikke har gjort det før. Så får du ta og så glede deg til en ny episode når bilvask-oppdateringen kommer ut. Og det gleder meg utrolig, utrolig masse til. Du får ha en fantastisk fin video. Jeg snakker veldig snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.